Darma. Hvorfor har ikke denne noe mixed term? Jo, fordi at det er mixed term, krysstermene, de kansellerer. Så der er det som foregår bak scenen, og det gidder ikke å skrive ned hver gang. Vi gjør de 10 første gangene så vi får det i blodet, og deretter så skriver det her på strak arm. Jeg som har holdt på med det her så mange år og gjort det så mange ganger, jeg skriver ned dette på strak arm, for jeg vet hva som foregår bak scenen. Og vi skal nå gå på bak scenen tilstrekkelig mange ganger til vi har det der inne i blodet. Så det jeg kunne ha tenkt meg, det at alle dere som rekte opp hånda i stad og sa at nei, alle disse setningene her har vi hørt om før, og dette kan vi. Da håper jeg at dere også forstod at ok, alt dette her var det som foregikk bak scenen, og det håper jeg dere forstod. Og jeg håper også at dere forstår det her med pilmetoden. For det kommer til å bruke ekstremt mye. Og vi skal også snart, eller i hvert fall i hovedkurset, vise eksempel på hva har det her med logistikk å gjøre, hva har det her med økonomi å gjøre. Bare vent, dere får bruke det her ekstremt mye. Så her har jeg skrevet litt annerledes da, med litt håndskrift. Her er utledningen. Og det vi har brukt, det er at pluss og pluss, altså pluss gange pluss, gir pluss, og pluss gange minus gir minus. Og så har vi også brukt disse reglene her, at hvis det står minus a, så er det samme som minus 1 ganger a. Altså det er ikke alltid vi gidder å skrive den minus 1-eren eller pluss 1-eren foran. Men altså, hvis det er minus foran her nå, da er vi nødt til å skrive minus. Hvis vi ikke skriver noe, så betyr det bare at det er, da er det pluss. Og hvis vi ikke skriver at det er en koeffisient her foran, hvis vi ikke skriver at det er en koeffisient, så mener vi at det egentlig står en ener her. 1 pluss 1 pluss 1 er lik 3. Ok. Det er så viktig å forstå dette her, for hvis vi forstår det grunnleggende, så kan vi gå veldig fort de neste tida. Så jeg vil bruke et eksempel til på dette her, slik at dere skjønner hva som foregår bak scenen. Som et eksempel, slik at det ikke bare blir teori. For hvis vi skjønner dette, så skjønner vi fryktelig mye. Ok, det er eksempel. På side 17 i kompendiet. Eksempel. Side 17. Da blir det 2xy pluss x parentes gange 4xy minus x minus 4x i andre gange 1 minus y pluss x i andre. Og det skal vi regne ut. Hva gjør vi? Hvordan angriper vi denne? Hvilke metoder skal vi bruke? Bare i prinsipp. Vi er ikke på jakt etter svaret nå først og fremst, men jeg er på jakt etter hvilke metoder vi skal bruke for å komme frem til svaret. Hva er første steget når du har et forslag? Hva foreslår dere? Løs opp parentesene, ja. Bra. Løs opp parentesen. Og hvilken metode bruker vi da? Tredjesetninga, ja. Ja. Hvis vi skal bruke den der,
For da det mixed terms, altså da det pluss der og minus der. Og der har vi pluss, og der har vi minus. Eller? Det helt rett. Vi kan ikke bruke konjugatsetninga, for der det to, og der det fire. Så de ikke helt lik disse her. Det sånn at A-en der og A-en der, de må jo være lik, hvis dette skal gjelde. Men der har vi 2x, og der har vi 4x, og det ikke det samme. Så vi kan ikke bruke konjugatsetninga her. Men hva kan vi gjøre da? Ja, kan vi bruke den med minus da? Det er jo ikke det heller engang da. For det er ikke noe som i andre her. Kan vi i det hele tatt bruke noen av disse setningene her? Nei, det ser ikke slik ut. Ja, og så sier vi kan ta ut x-en her. Helt rett. Helt rett. Og det å si her er følgende. Vi bruker pilmetoden, for den gjelder alltid. Og da tar vi en garn der. Og ganger hele det vi gjør. Og så tar vi en karen der, tar den i grønt, eller blått da. Og gjør sånn. Det gjelder alltid det. Pill-metoden gjelder alltid. Dette er på en måte litt spesialtilfeller, men veldig gode spesialtilfeller, men vi kunne dessverre ikke bruke noen av disse tre her, for de var ikke på den formen. Ok, men da ser vi at det her er jo det samme som er lik. 2xy gange, og så hele det greia der, 4xy minus x, da er vi ferdig med det gule. Deretter tar vi det blå, som er pluss x, for det står jo det her, pluss x gange, hele dyret der, som er 4xy minus x. Da har vi brukt pilmetoden på dette uttrykket. Så må vi ikke glemme det da. Men her er jo pilmetoden kanskje enda enklere. For her tar vi jo bare den her, ganger den. Og den der, ganger den. Og da får vi minus 4x i andre gange 1. Det var enkelt. Minus gange minus gir pluss. Minus gange minus gir pluss. 4x i andre. 4x i andre. Gange den y-en. Da har vi ganget disse to. Minus og minus til pluss. 4x i andre skal ganges med y-en. Da har vi det.
Den gangen den blir 2xy gange 4xy. Så det den gangen den. Hva skal stå her nå? Pluss eller minus? Når du tar den gangen den. Hva skal stå her da? Pluss eller minus? Minus, ja. Og så tar vi den. 2xy gange den x-en der. Pluss. Skal vi gange disse to karene der. Da blir det x gange 4xy. Skal det stå pluss eller minus nå på den neste termen? Minus. X gange x blir x gange x. Ja, vi bare skriver det sånn, så det blir x I andre, ja. Og da har vi ganget disse to karene der. Minus 4x I andre der, så 4 gange 1 jo 4. Pluss 4x I andre y. Ja, den der karen der, ja. Han, bra, han jeg glemt. Der, bra. Så denne må være med her. Pluss x I andre, sånn. Bra. Supert. Og så må det være her. Bra. Bra. At dette ble litt rotete. Vi må rydde opp. La oss ta ledd for ledd. Da tar vi det her først. Ledd 1. Ledd 2. Ledd 3. 4. 5. 6. Og 7. Ganske mange ledd her. La oss prøve å rydde opp. 2 gange 4, det 8. Hvor mange x og hvor mange y har vi? X I andre y I andre. Og hvorfor blir det x I andre da? Hvorfor blir det ikke 2x og 2y? Fordi ganging, ja. Det bra. Så da ser vi her, det blir 8. 8x I andre, y I andre. Da vi ferdig med det første leddet. 1, 2, 3, 4, 5, 6 og 7. Da har vi ledd nummer 2. Minus, og hva det her blir? Minus. Minus 2x I andre y. For det blir minus der, 2-eren greier, men det blir x gange x, blir jo x I andre. Så det blir minus 2x I andre y. Da ferdig med ledd nummer 2. Ledd nummer 3. Hva blir det her? Det pluss, først og fremst I hvert fall. Og så blir det 4 x I andre y, for det 2 x'a. Med ganging mellom, så det blir 4 x I andre y. Og det her blir minus x I andre, minus x I andre, det var den. Og den der kan vi gjøre noe med, den fin som den så det blir minus 4x I andre, vi må bare skrive nå. Minus 4, kan det være, minus 4x I andre. Og den her, bare skriver rett opp og ned, fordi den så fin som den 4x I andre y pluss x I andre.
Vi samler sammen familiemedlemmene, brødre og søstre. Hva jeg mener med det? Den karen her, han et ene barn, eller har han noen brødre og søstre? Ja vel, hvem da? Hvem det som har X i andre, Y i andre? Har han en bror? Nei, han faktisk ene barn. Det ingen andre X i andre, Y i andre. Så han faktisk ene barn, han her. Så da bare blir det 8 X i andre, Y i andre da, for han bare for seg selv. Så X i andre, Y i andre, det ingen andre X i andre, Y i andre. Så han, karen der, han ene barn. Han kjører noe mer med han. Men han her da, X i andre, Y, har han noe bror? To, ja, han der faktisk. Så dem det sammen. Og her. Ser du det? Og da det 4, og 4 8, minus 2 pluss 6. X i andre y. Da har jeg gjort mye her. Hva den karen her da? Har han en bror? Eller skal vi si søster nå? Har han her, eller... Ja, det der, og det der. Og hvis vi ser på den og den da, kan stryke og sette en strek over den og den, så det bare han her som overlever. De kansellerer disse to der. Altså minus 1 og pluss 1, de kansellerer, og bare den overlever. Så da blir det minus 4x i andre. To ting vi har lært i dag. Punkt 1. Veldig enkelt. Pilmetoden. Når pilmetoden gjelder? Alltid eller bare av og til? Alltid. Punkt 2. Det alltid noen som... vi kan snakke om familiemedlemmer, og da kan vi ha både mange søsken, eller vi kan være ene barn. Han karen her var ene barn, så han bare blir der. Mens han... gule der nå, hadde flere søsken. Da lever vi hjem sammen. To ting. Pillmetoden, familiemetoden. Da er det pause. Møtes igjen 15:15.